TV-syk. TV-maga. TV-idiot. TV-drink. Kunstig hjerte. Kunstig nyre. Plastikkvitte. Gummipikk. Hold opp med den forbannede skrikken her. Hold kjeften på deg, ditt gamle vrak. Hei. Er det noe vi kan stå til tjeneste med, frue, så er det bare å si ifra. Er det Pink Floyd, eller? Hva? Jeg spør om det er Pink Floyd. Det er så kul musikk, liksom. Pass på blodtrykket, det var. Bare en kjeft, da. Nei, takk. Det er bra for deg, skjønner du. Kan du ikke ta deg en kjeft, da? Kona di kommer til å tro at du har tatt eldste. Jøss, mann, det blir den trippen. Ta deg en kjeft, da. Vær litt myk og ta en kjeft, da. Hei ho, hei ho, til Arbeid vil vi gå. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Hei ho, hei ho, hei ho, hei ho. Er du helt skjev, eller? Tenk på, nå skal du inn til sure skrepper, Dagsrevyen, vassende kjøttkaker og blankpolerte mahogni i bordet. Får seg faen ikke et nummer, det. Hvordan står det til i toppetasjen, da? Gjørma svinger bra, hø. Prøv å tenke noen gang, du, da. Har du prøvd å tenke noen gang, spurte jeg. Faen, får du ikke til å åpne kjeften en gang, eller? Ja, det er kanskje like bra å droppe hele tenkinga, for det blir dritsurt sjokk, da. Bare gjem de der forpurte fisehendene dine, ikke sant? Herregud, du ser ut som en nysatt bolle da, ja. Gå hjem og ta deg en runk. Kan ikke dere kulen litt ned, ja? Det blir bare faenskap. Det vet dere selv, ikke sant? Er du liberal, din jævel? I helvete. Alle jenter har et lite høl i fitta si, som det blåser i når det går. Vil de vennligst stanse bussen? Alle jenter har et lite høl i. Nå må jeg be dere om å være så snill og sitte rolig. Ellers blir jeg nødt til å be dere gå av. Dere må jo skjønne at det går ikke an å oppføre seg sånn. Dere er jo ikke alene her. Nei, vi skal være snille, vi vet. Snille som et helvete. Englebarn. Mors lille englebarn. Nå er jeg så opprørt at noe slikt i det hele tatt er mulig. Går det virkelig ikke an å ta med silkehandsker på sånne typer? Det er sprengkåte damer i nærheten, mann. Hvor? Har du ikke peil på å skrippe av med hatten, da? Tenk deg hun på laken, da. Når hun skiller de der i melkehvite låra sine, det må regne meg strengt, da. Hun tar den bare tilbakefra, helt sikkert. Alt for kåt å ligge stille på ryggen. 15 kilo fitte minst. 15, altså. Da må det jo være 30. Jeg mener, trusestrikken står jo helspenn. Da vil vi ikke sitte stille og finne oss i dette. Det må jo et eller annet vi kan foreta oss. Skal du se på kukken, kjæringfaen? Stopp bussen da! Stopp bussen! Buss 866 kaller. Vi står ved Østensjøvannet og er i store vanskeligheter. Vi skal varsle politiet med en gang. Nå er politiet tilkalt. Fint, hils hjemme, far. Mye tenner du i år, kamerat? 40 000? Stakars, han har sikkert tunge avdrag på farvefjernsynet sitt, da. Og kjæringen vi på Kanarøyene til vinteren. Det er ikke så lett å få ut å strekke til, far. Sleik sjefen litt mer i ræva, så får du blomstervass i tinn når du går av med pensjon. Kjenn den stanken, da. Her har det vært spydd og pisset i mange år her. Fy faen. Faen, ta det her, så du sier! Hva faen er dette for brokk? Fascist! Det er for jævlig. Du går ned i butikken og kjøper to flasker pils til deg. Nei, det gidder jeg ikke. Nekter du å gjøre meg en tjeneste? Ja!
Helvete kjæring! Vil vedkommende som står i veien for dørene fjerne seg øyeblikkelig? Toget kjører ikke fra stasjonen før vedkommende som står i veien for dørene har forlatt toget. Så kom da toget da! Det var fra den damen der som kom med seg med toget. Spiller ingen rolle hvilken årsak det var. Faen, ta deg! Der er det. Hvor i all verden har det vært? Ingen steder. Men du har jo ikke vært hjemme, så du må jo ha vært et eller annet sted. Hardt å rota litt rundt omkring, men ikke noe spesielt. Da. Hva tror du naboene sier når du kommer flyende hjem til alle døgnets tider og ser ut som en fillefrans? Det må jo dem bare ta fart og drite i. Hvordan går det på skolen da? Nei, ikke noe særlig. Syns du ikke det er noe særlig, Olav? Nei, jeg vet ikke. Så mye stress. Har du slått deg? Nei, det er noen andre som har gjort det. Hvordan er det du holder gafferen henne? Du spiser jo ikke som folk, jo. Gaffelen? Ja, du holder gaffelen feil vei. Du skal ut! Vær så snill, da! Ut! Nå har dere snylta på meg i 18 år, og så kommer du dissende med en geléklump til middagen. Fy faen, sier jeg. Det er jo alltid av musikk når den er påtent. Helst noe indisk eller pakistansk. Kan ikke du snurpe igjen smella litt da? Du maser jo som et lokomotiv. Pratekikk, hun. Kom her, ikke vær snø. Jeg vil ikke. Ja, men så stikk til helvete der skreppefaen og støkket der og ser dum ut. Ja, da! Fy faen, snakker om kjip stil. Røyke opp skitten og gå. Du vet faen ikke hva et knuff er en gang de skliene der. Skulle ønske vi kunne reise vekk fra hele dritten, ja. Ja? Jeg har så kjørt av den beinharde stilene. Ja, men tror du det er noe bedre enn noe annet sted, ja? Bedre? Jeg vet da faen, ja. Hei, Blom, hei! Hei! Kommer du fra sosial? Jeg kommer fra uteseksjonen. Skal det være soda til whiskyen? Du er kjekk i kjeften, i hvert fall. Ja, det kan du skrive om. Du har kjøpt og betalt, mor. Hva mener du med det? Du jobber for fienden, ikke sant? Vi har flippet ut fra et sinnssykt samfunn, ikke sant? Og du skal på død og liv presse oss inn i det, ja. Det er akkurat som du skal frelse oss fra et helvete ved å putte oss inn i et annet, ikke sant? Smak på den varianten, da. Nei, hvis dere alle sammen skulle innta den holdningen, så blir det jo aldri noe bedre. Dere? Hva faen mener du med dere? Ja, det er vel ikke mer jeg kan gjøre. Det kan du ta deg ræv av på at det ikke er, altså. Vi kunne finne oss en kåk etter hans sted, vel? Skal vi leve av å spise for noe da, mener du? Kan jo rappe litt og sånn. En hel sommer. Det blir alt for jævlig. Ja, hva kan jeg hjelpe dere med? Det er blakke. Vi må sånn noenlunde følge våre retningslinjer. Retningslinjer og retningslinjer, ja. Ja, men dere forstår da vel at vi ikke kan slenge om oss med hundrelapper sånn i øst og vest helt uten kontroll? Nei. Bare småpenger. Ha. Visst gjør livet lykkelig. Dere kunne ikke forsøke å ta det litt mer med ro, vel? Forstørrer vi, frue? I aller høyeste grad. Dere dominerer jo hele trikket. Vi får vel prøve å kule det. Ta disse her, altså. Sett igjen på hver dør. Begynn opp med fjerde. Hvor er det vi kan sove her, da? Her? Det er en fin plass til tre her. Jeg har fått en blemme her, da. Det var fint at jeg møtte dere. Hvordan da? Nei, jeg synes det er så ordentlig å møte nye folk. Vi er på utkikket til et par karer som har begått innbrudd. Ja? Hadde jeg ikke kjennskap til det? Nei, hvordan skulle jeg ha det? Ja, vi har fått melding om noen underlige sjokoladeposer på døren omkring her. Ja, det vet jeg ingenting om. Dere får bli med oss. Ikke faen. Jeg tenkte ikke på at idiotene skal ringe til snuten! Thank you.